ärlighetens marked. Så här får vi ekologiska grönsaker som fängsle I Valdres lager. Safen. Den fin. Den jättefin. En sån här tomat. Ja. Tack för att du lagar god mat oss. På den öja där ligger Valdres fängsel och det är de som lager dessa plantorna. Nå vi på toppen av Valdres, är det Valdresfløya? Så jeg lånt meg på solbriller, for at jeg ser jo ikke en dritt av snøen. Jeg visste ikke at det var båtfarting. Europas høyeste båt, kommersielle båtetur. Du kan köra in I Jotunheim. Med den båten? Med den båten. Så kan du hoppa av båten och så kan du hoppa på båten när den kommer tillbaka igen eller? Ja. Det var det såna stuer inne som lagar middag till det och serverar det öl och Det är bara den feta turen sen. Och med åter. Hvis du vil oppleve Jotunheimen uten å gå I Jotunheimen, så dette den mest geniale måten å gjøre det på. Jeg finner litt jord, så skal jeg ned og metalldetekt. Se der da. Det 1. juni. Dette bunnen av innsjøen, som denne båten seiler på sommeren, når vannet kommer. Så vi kan sjekke om det noen metaller her. Tyst som I graven. Begynner jo sånn, som regel.
SheDigs bruker. Jeg har faen finnet noe da. Den kan jeg bare vaske. Ja, ja. Den har ikke ligget her lenge. Nei. Her har jeg fått en trøkk I... Det brøytekantene, og det 1. juni I Norge. Så nå har jeg smeltet masse. Det har smeltet like mye som det der nå. Ja. Jotunheimen. Denne veien så tester de ut motorsyklene sine, for det den retteste strekningen opp her da. Så da kan det gå liksom I 200-300 kilometer her på sommeren. Det greit å få med seg kart. Kart over området. Vi her. Der vi. Det samme at bensin her, kanskje det det. Jeg skal ha litt vann. Bredvann. Fin stein, da. Var ikke den søte? Å, de var fine. Herlig. Thank you.
farlig. Jeg ikke farlig. Jeg ikke farlig. Å, du har mellom beina. Du jo fin. Ja. Så fin vintervalp. Det var søtt, du. Ja. Kom her.